Første seier, det. Ja, det deilig å starte med seier på hjemmebane. Ja. Helt nydelig. Gutta gjør en kjempejobb. Vi står opp I krigen mot et fysisk sterkt lag. Så det bra. Fornøyd. Strålende. Nei, altså, målet jo faktisk, det mye bra spill. Altså, vi gjør mye av det vi har trent på. Gutta kommer etter og tørrer, og vi ligger godt I formasjon defensivt, og får mål imot fordi at vi ja, litt sånn uforsiktige I enkelt situasjon, men fysisk sterke. Og jeg synes vi står godt imot på mange dødballer, og de slår jo langt hele tiden. Så vi prøver å spille, og jeg synes vi det beste laget. Absolutt, I dag vi det beste. Yes.